Hei alle sammen! For litt over 3 år siden så startet jeg denne YouTube-kanalen, og i dag så er det over 60 000 abonnenter her inne. Det er jo helt fantastisk og helt utrolig, og nå tenkte jeg at tiden er inne for at jeg skal ha min første livestream. Så en livestream, det er en direkte sending der jeg underviser direkte, og dere kan chatte og skrive meldinger og kommentarer og spørsmål og sånne ting. Det kommer til å bli søndag 29. mars klokka 8 på kvelden norsk tid. Så på engelsk 8 p.m. Norwegian time. Det er en direkte sending, der kan dere komme med spørsmål, og jeg svarer dere. Dere kan komme med ideer, det kan være noe dere lurer på, eller noe dere har lyst til at jeg skal snakke om, så gjør jeg det. Jeg kommer til å snakke om grammatikk, ord og uttrykk, norskprøver, kanskje litt med uttale og litt forskjellig. Så jeg gleder meg veldig, veldig mye og håper at mange av dere har mulighet og lyst til å bli med på den livesendingen. Det blir altså søndag 29. mars 2020 klokka 8 på kvelden norsk tid. Ok, så da sier jeg bare bli med, og vi sees snart. Så da ønsker jeg deg en fortsatt god uke, og ha det bra så lenge.